Perfekt. Du drekker deg dritings, så går du en kilometer fra inn til plankgruppa for å såke planen du kan stjære plankgruppen 2. Du kan jo ringe på og spørre. Det er liksom sånn... Jævla mikken din! Hører jeg bare dunk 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 dunk! Hva faen? Faen, så konverterer islam, altså. Men for å være helt sånn ærlig, jeg synes det er så jævlig synd på stolen din, Burk. Stolen min? Jeg har gjennomgått mer enn tre år, jeg tykker. Nei, men hvor er det råd? Men skal du flytte, kanskje? Du er sikker på at det ikke er bare det jævla underskyldning, da? Jeg er sikker på det, for at når jeg har vært til morsene, så er jeg inn. Så er jeg alltid suttet. Ja, men... Jeg har ikke rørt meg. Jeg har suttet der. Hvor er det? Det setter du meg jævlig stort over her, da. Hvor jævla dag! Du, ro ned her, nå. Det er skrik! Suka blek i din nage, kurva.